Oh. Okay. Nei, det er... Han kan hende han dukker opp på et tvert. Men jeg ikke noe fan av den der dekkingen hans. Men jeg kan ikke gjøre noe med det. Jeg får ikke gjort noe med det. Det han som må ta tak. Det? Keep it real. What are you gonna do? Mischief, action, conquest. The Diamond Casino and Resort has redefined luxury in a town that redefines itself every year until it's a neurotic mess. Ja! Jeg vant bilen. Casino and Resort would like to congratulate the winner of a brand new car. Second gummy was a mistake. Har du det bilen da? Yay! I won this.